لو لعبت انمي بي النايرس. اوكي اسك سي اسك سي انا فرده ليتس جو ليتس جو ليتس جو اتش بوك ما مالي دي النيو ده راك جاي وداك كده فاميلي فاك انا ما فاهم شو ماي se preparar ahora knockfart let's go let's go oh wow, knockfart I got that okay. Oh shit did you come did you come sheesh man sheesh the old town or see sheesh liksom. Let's go! Du har hoppet av, var det det? Vi gjør en drit lett, så vi betaler av alt. Sheesh! Vi får bare stjære biler. Jeg hoppet i et hoppet, ikke sant? Nei, altså David bare skrei over bilen min, sprang til bilen opp ned, krysser ut av på et token. Vent da, stopp! Faen da! Hæ? Hva er det der? What? Hæ? Nei, Mary, nei. Let's go! Fuck it. Jeg har en kniv. Got a knife. Are you wife? Are you wife? I got a knife. Din bitch ass, kan vi kutte ut?